Vi må kjempe, kjempetrist. Vi må kjempe, kjempetrist. Vi må kjempe for sykehuset vårt. Du vet ikke hva du snakker om. Det er jeg. Det er jeg. Det er jeg som har sittet og forhandlet. Lange dager. Hva handler det om? Lange dager. Hva handler det om? Lange dager og lange netter. I flere timers telefonkonferanser. Lysigne! Jeg har stått på hver eneste barrikade. Jeg har brukt dager og netter. Jeg på denne saken her. Og så skal jeg stå her og få kjeft, og få kjeft, og få kjeft.